I 1975 står en ung norsk kvinne I en kremhvit drakt på fortau utenfor Playboy Mansion I USA. Hun 23 år og skal fotograferes for kovret av verdens største manneblad, da en svart limousin bremser opp foran henne. Og så var det sånn mørke vinduer, og så gikk vinduet sakte ned bak I limousinen. Og hvem stakk hodet ut? Jo, Hugh Hefner. Jeg kom aldri til å glemme det, altså. Så stakk han hodet ut, og så så han på meg. Og så sa han, «Who are you?» Playboy-grunnleggeren Hefner en av de aller mektigste mennene I den amerikanske underholdningsbransjen. Og han inviterer henne til middag, og snart også til å flytte inn med han på Playboy Mansion. Så jeg ble jo forelsket I mannene. Og det skulle jeg vel kanskje ikke ha gjort. Hør Lillian, den eventyrlige historien om Norges største pin-up-modell I svart-rost-dukk.